Denne filmen handler om en mann som har satt dype spor etter seg i norsk filmhistorie. Han har blant mange andre ansvaret for filmklassikerne Bør Børson Junior og Kjære Maren. Dyring ble i 1987 rammet av et hjerneslag og fikk afasi. Slaget førte til et ganske langt sykeleie og rehabilitering. Afasi er en språkforstyrrelse som innebærer at det er vanskelig å snakke, forstå, skrive og lese. Symptomene er meget varierende fra person til person. Og Jan-Erik Dyring har fortsatt afasi. Vær så god. Damene først. Ja, ja. At du ikke gidder vente til vi gamlinger har tullet fra oss, det forstår jeg vel. For en fart på de fingrene. Jeg har ikke sett maken. Men hva slags frisør har hun vært utsatt for, tror jeg? En med lekk fyllepenn, eller? Noen har så lange antenner for stjålende blikk og beundring. Så hun at jeg gjorde meg til? Fingerøvelsene var visst ikke gode for meg. Ringen min trykker, eller har jeg lagt på meg? Jeg har jo søren ikke veid meg på lange tider. Jeg må definitivt ha lagt på meg i vinter. Ringen går nesten ikke av. Det skal bli sokker til barnehagen. Det blir fint å komme til unnsetning. Unnsetning. Har du hørt så tullete uttrykk? Var ikke det jeg ville si. Føles det nødvendig å satt pris på, skulle jeg jo ha sagt. Nå ja, jeg får smile når jeg går av. Helsikes jubalong. Jeg tok jo av meg ringen på bussen og mistet den. Dævensteike. Bussen, eller... Hvordan skal jeg ordne opp i dette best? Å løpe herfra nå er vel kanskje ikke så lurt. Jeg får ellers se om jeg får tid til å gå til hittegodskontoret imellom. Det skulle kanskje gå. Hva skal jeg forklare til Berit neste gang jeg ser henne? Og det blir et søkk i meg når jeg oppdager å ha gjort tullete ting. Altså den ringen som jeg har gått med i nesten 40 år. Hva er det som har kommet på, Jan-Erik? Ja, du skjønner. Jeg har mistet livet. Jeg halve livet, sier jeg. Bare snill og fortsett. Det blir ingen roll. Kan du si hva det er for noe? Ja. Telefon. Ja, nå var ikke. Når trenger du det da? Skole. Det skal jeg ringe med. Gjør du det ofte? Nei, ofte, relativt ofte. Du gjør det, ja. Går det bra å snakke i telefon? Det går jo tålelig bra, som jeg vet ikke hva de sier, hva de har jeg sier for noe. Men det er tålelig bra, jeg kan ikke få sagt det, hva jeg egentlig vil.
Nei. Det helt riktig. Ja, har du akkurat det? Ja. Går det an å ringe til deg i telefon? Ja, det går. Det går. Det gjør det? Det gjør det. Det. Ja, men ja. Jeg skulle prate. Ja. Ja, men hvis jeg ringer til deg, får jeg riktig avtale. Går det? Da sitter du og går. Ja. Men kan vi gjøre en avtale i telefon? Nei, det var eksempel. Ja, i byen. Ja. 10. Ok, løte. Jeg går an å ta i telefon. Ja, dette bildet her, det bringer meg til å tenke på hytta mi i Valdres. Jeg blir sett. Blir å nynne på så fint humør her. Jeg glemte nesten ta på ringen. Men skal jeg rekke å ordne noe, så må jeg vel ha gårde. Du er ikke helt ferdig enda. Du skjønner, jeg må lete til ringen min i dag. Ja, den god. La oss gjøre det. Hei. Ja. Kan jeg hjelpe deg? Ja, så gjerne. Jeg har mistet ringen min. Uff, stress og ukjente. Ta det med ro, Jan-Erik. Du ikke så effektiv som disse unge menneskene. Men kanskje like smart. På en av våre befordringsmidler. Hva slags ring? Når? Ja... Nordbergveien i bussen klokka 9:15. Ja. Ja, Nordberg er en stasjon på Sognsvannsbanen, så vidt jeg husker. Ja, ja. Det var ikke den banen du tok da? Nei, det var ikke banen, det var bussen. Klokka 9:15. Og så... jeg klarer ikke... Gottfried, jeg vet ikke noe om TV-teamen som har kommet til deg med skjulte kamera her. Har du sett noe? Glem det. Gottfried, jeg sa at du kunne glemme det nå, med en gang. Ja, det var altså bussen, men hva slags ring? Ja, det var jo ikke den ringen som henger i taket som holdt deg fast i. Nei. Ikke den. Den her... Han greier ikke å pensle sitt spor når jeg ikke greier å koble meg på hans. Men nå begynner det jo å bli morsomt å finne ut hvor langt jeg kan drive ham da. Før han trykker på en eller annen alarmknapp eller noe. Han har jo ring på fingeren selv. Du skulle jo bare vise deg. Så er gifteringen din, mener.
akkurat. Det er flott, altså. Tusen takk. Ja. Mistet giftering på bussen fra Nordberg I dag. Klokken 9.15. 9.15. Ja, et øyeblikk. Ja, et øyeblikk. Gottfrid, kan du hjelpe til med ekspederingen her? 9.15 I dag, ja. Skal vi ta et øyeblikk? Du, den bussen som går forbi Nordberg, går ikke den forbi det der psykiatrisykehuset oppe ved Sogn Ulvål? Jo, ja, kanskje. I hvert fall I nærheten. Nei, det ser ikke ut som det blir noen løsning på dette her. Nå må jeg gå, skal jeg rekke ned til sentrum I tide. Hei, hei, hallo, et øyeblikk. Nå han endelig klar. Jeg får koste på meg et minutt til. Ja, jeg noterte gifteringen på den bussruten som du sa. Men disse bussene vaskes jo ikke før på natten, ja. Så det ikke kommet til deg fra enda. Ja, men det hender jo at passasjerene leverer til sjåføren I løpet av dagen, så du kunne prøve å komme inn I, jeg skal si, 14-tiden ettermiddag. Det passer bedre for klokken tre. Ja, klokken tre fint, ja. Den god. Takk skal du ha. Var hyggelig. Jo, vi har en eldre mannlig pasient her som går litt ut og inn. Jeg tror han har vært borte herfra noen dager, men da han jo stort sett hjemme. Du, jeg skal eventuelt sende den portør jeg som kjenner ham. Etter at vi først har sjekket opp om han hjemme. Det greit for ditt kontoret? Ja, det fint. Ja, ja, da sier vi det. Ok, hei. Hei! Ja, jeg gjør som jeg pleier. Jeg svarer på eventuelle spørsmål. Skal vi gå denne veien? Ja, vi direkte inne nå, her fra VM-arenaen. Og her runder den tause forsamling første sving, der, og tar fatt på langsiden med dødsforakt for de tidligere presterte meget gode tider her I dag. Og tar fatt på den lange veggen med kunst I flotte farger og krumspring. Hvorfor de så forbasket tause? De fleste har da talens bruk. Nei, jeg får forsøke meg med Karl Oluf. Han skal jo på reise. Det skal reise, sier du, men du kan ikke reise nå, vel? Jo. Ja, det går. Det går, ja. Hvor lenge? En måned? Nei. Nei. Ja, akkurat. Uke? To uker? Nei, en uke. En uke. Ja. Ja. Og det var det, og det bra det. Ja, men det nesten for lenge det. Nei, det gæren. Ja. Sånn det. Ja. Men du har reist til Tromsø, det du skal? Stord. Stord, ja, akkurat. Men det vanskelig for å komme dit, vet du. Nei, Gardermoen. Ja, du skal så langt? Ja. Nei. Bilen går oppå der, og så flyr vi da. Ja. Sånn det. Ja. Jeg hadde trodd at reisen ville bli lenger. Ja. Nei da.
Det er så. Du har ikke vært der før? Nei, jo, det var en gang. Jaha. Det skulle være moro å ta en tur til Stord. Ja, men da kan du bli med. Ja, fint. Det greit, det. Jeg tar gjerne. Jeg tar den turen igjen. Ja, det er godt da. Kroner. 1 krone, 2 kroner, 3 kroner. Vær så god, sier jeg. Ja. Det er jo greit. Ja, det var greit. Ja, men du gir for mye da. For mye penger. Vel. Ja. Litt triks. Det var det første tallet jeg kunne si, så var det 5. 5, ja? Ja. 5? 5, ja. Fordi, hvorfor det da? Fordi det var på Aker sykehus, ja. Og da gikk heisen opp til 5. etasje. Ja. Du hører det for deg, altså. Ja, akkurat. Jeg skjønner det godt. Ja. Sånn er det. Nå kan jeg telle til 1000, sikkert. Er du sikker på det? Ja, jeg er helt sikker på det. Telle til 1000? Ja. Nei, det kan ikke. Jeg har jo greiet, har kunnet telle ganske godt. Jeg vet ikke forskjellen på 20 kroner og 50 kroner. Pitt. Men du skjønner, jeg føler meg så dum. Ja, men det gjør ikke noe. Nei, det sier du det, men du kan ikke telle. Hvorfor kan du telle, men hvor har du lært det hen? Et spill som heter Yahtzee. Og så er det slags Har jeg noe mer å snakke med Stressulf på hittegodskontoret om, eller har jeg ikke? Her kan jeg kanskje få meg en liten hvil og hjelp. Hei. Ja, da spør jeg en gang til. Bestemmer jeg meg for nå. Hei. Ja, sånne gode smil varme. Jeg skulle forundre meg om han hadde funnet ringen. Men han bør vel få en sjanse til, selv om jeg begynner å bli litt sliten. Hallo. Kanskje vi får se om vi har funnet ringen? Det var da veldig så usikker han var nå, da. Ring eller ikke ring? Det. Har han funnet på noe nytt, eller? Du ser etter det som er borte? Ja. Akkurat. Men dette er helt feil, mann. Nei, akkurat.
Den første som kommer til Gaustad er nok deg. Dette er definitivt ikke vår mann. Vanlig afasi, hva? Ja, ja. Han har bare litt vanskelig for å ordlegge seg, ja. På grunn av hjerneslag for en tid tilbake. Din Berit står i ringen. Så, du kan fortelle meg hvis den dukker opp. Det er vann. Det er flott, da. Det er flott. Ja. Er ikke Jan-Erik Dyring, filmregissør? Jo, takk. Ja. Vet du, jeg var statist på Kjære Maren, i den store dansehallen. Første eneste gang jeg danset med sånn stor kjendis. Jeg glemmer aldri. Hyggelig det, men jeg husker ikke ansikter. Men hvem danset du med? Inge-Lise Rypdal. Jaha. Foran kamera? Nei, jeg bød henne opp i lunsjpausen. Ja. Du skjønner, det gjør ikke meg noe. Men kanskje andre med afasi tåler slik dårligere. Ja. Men du får prøve å tilgi deg selv. Ja. Har du tid? Skal vi ta en tur på kafé? Gjerne, gjerne.